til episode 68 av Vikingpodden. I dag har vi med oss en veldig spesiell person med et spesielt forhold til både Viking og Fulham, og som også er leder av en organisasjon med rundt 150 medlemmer. Så velkommen til deg, Viking-supporter og leder av Fulham supporterklubb i Norge, Pål Jæger Jakobsen. Tusen takk, tusen takk. Altid kjekt å få være med. Tidligere leder ble det nå, fra meg i dag. Fra meg i dag, ja. Ok. Så det kommer sikkert på VG senere. Ja, ikke sant, ja. Men ikke nok med det, vi har med oss en annen meget dyktig mann, som til daglig har ansvaret for rundt 30 undersåtter, for å kalle de det. Det er Lars, læreren fra Madla. Velkommen til deg. Takk for det, takk for det. Korreksjonen, det er 60, og så er det vel elever først og fremst. 60 ja. Elever, ikke 30 undersåtter. Ja, det er godt. Og sist, men ikke minst, sammen med oss, styremedlem i borettslaget Våland 5, så jeg ønsker meg selv, Alexander Reinertsen, velkommen. Og helt til slutt, og ikke glemt, mannen som egentlig ikke trenger noe videre introduksjon, Erik Nevland, velkommen til deg. Takk for det. Og jeg sier at du ikke trenger noen videre introduksjon, men jeg har skrevet at du er en vikinglegende, og du er tidligere daglig leder i Viking FK, men nå er du sportsjef i Viking. Stemmer det. Jeg er vel fremdeles litt daglig leder også, så det er mye å gjøre på jobb om dagen. Det tror jeg på. Og vi skal jo spørre deg en del spørsmål om dette med å være sportsjef, som er liksom post 2 på programmet her, og så er det litt om akademi og utvikling har man skrevet som en kategori, spillerlogistikk, og så er det noen spørsmål om karrieren din. Men vi skal begynne egentlig med litt sånn lett blanding. Og da begynner jeg med spørsmålet, hva synes du er mest dekkende eller riktig å være, at du er en vikinghelt eller en vikinglegende? Vikinghelt. Legende synes jeg er litt for sterkt. Litt for sterkt. Men gi det noen år, så kanskje du gjør det fortjent til det. Ja, hvis Viking vinner serien når jeg er sportsjef, så kanskje en gang, en dag. Men frem til nå, så er jeg nok langt ifra legendestatus, ja. Ok, det var ydmykt. Ja, det er i hvert fall, vi synes i hvert fall det er veldig stas å få ha deg her, så du er, ja, i hvert fall en helt da, og jeg vil si at det er helt oppi mot legenda, så. Mm. Yes, du har jo, Erik, en lang og innholdsrik karriere bak deg. Nå er du i Viking, der har du vært før som spiller, og du har spilt i Fulham, og du har også hatt noen år i Nederland. Så mitt første spørsmål til deg er, hvordan uttaler man egentlig Groningen? Jeg trodde man skulle liksom... Hva? Ja, ikke sant? Ja, nei, klarer ikke det. Jeg trodde man skulle skarre på G-en og rulle opp her, sånn at det ble Groningen, men... Ja, det hadde du da. Hadde jeg da? Ja. Groningen. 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 Jeg synes det er vanskelig. Jeg har til og med vært på YouTube for å forberede meg. Men... Nei, men jeg synes du var ganske close på den ene der. Ja. Jeg skal jobbe en stund til, så tar vi deg tilbake om et år, så skal den sitte den ene. Så tar vi det på nederlandsk. Ja, du gjør med alt det. Ok, fine. Welcome by Vikingpodden. Er det? Thank you. Ja, ja, okay, ja. Og du snakker flytende nederlandsk. Jeg snakker nederlandsk, men kaller det flytende er nok litt overdrivelse. Men jeg forstår alt og kan gjøre meg forstått, så det funker fint. Så det høres litt ut som norsk i Pedersgata? Kan godt stemme, ja. Ja, stilikt. Jeg prøvde meg på nederlandsk med Shane Patinama. Han var ikke så imponert, så jeg må kanskje jobbe litt med det da. Neste sånn lett blandingsspørsmål er, hvordan staver man Nevi? For jeg har sett både Nevi med en V og Nevi med to V'er. En V er riktig. Det har alltid vært en V. En V er riktig. Nevi, det er nesten litt sånn nederlandsk sving over det med to V'er. Så en V. En V. Da vet jeg det, og der må jeg si at jeg har skrevet feil, så hvis folk har merket seg det, så har jeg lært noen ut nå, så skal jeg justere meg. Men da, Lars, da har vi en sånn lett blanding som ikke bare er et spørsmål. Vil du si hva dette her er for noe? Ja, for det er jo sånn at etter en sommer, når den kom inn gjerne i en ny klasse for meg da, men ny jobb for deg, Erik, så får den gjerne sånne oppgaver. Jeg er jo lærer. Så da, mine elever har fått et sånn ark som heter All About Me, med en del sånne spørsmål som de skal fylle ut, sånn at folk kan bli litt bedre kjent med deg da. Så jeg tenker, den kan du få lov til å fylle ut. Det er litt om dine favoritter, noe interessant om deg, og når du vokser opp. Og du kan få lov å velge selv om du vil svare på norsk eller engelsk. Men jeg tenker,
når du har fulgt ut den, så legger vi ut et bilde i, på sosiale medier, så folk kan se det og bli litt bedre kjent med deg i tillegg til, til det som kommer i podden. Det skal vi få til. Det er litt sånn som de der bøkene vi hadde på skolen før i tida. Ja, sånn skoledagbøker. Skoledagbøker, sånn. Ja. Jeg kjenner jo allerede at jeg gleder meg til å se hva du svarer på ynglingsfarge. Spennende. Ja. Yes, da gleder vi oss til vi kan legge deg ut på sosiale medier og se hva du har fulgt ut der, favorittfarge og musikk og film og greier. Paul, du har jo vært med oss en del episoder. Du er ganske fast inventar, og vi prøver jo å få deg med enda oftere enn det kanskje kona de lar deg få lov til da. Og du pleier jo å ha en sånn liten spalte med noe sånn rapid fire, fem raske fra Jæger, og det skal vi ha i dag også. Ja, tusen takk. Nå er det jo sånn at siden jeg er litt interessert i Fulham, da, så er det jo en del derfra. Det håper jeg går greit. For jeg ser at resten av podden er da mye viking. Ja, men må ikke miste fokuset på viking her, men ok. Men det går jo på karrieren, og det er jo interessant. Og så er det jo mer enn fem. Så derfor får jeg klippe og lima og gjøre det dere liker best. Men jeg har i hvert fall først skrevet her i forhold til når du var i Grøningen. Så mener jeg at du har ett år der du spiller med Suárez. Stemmer det? Ja. Hvordan, er ditt, hvordan var ditt forhold til han? Veldig bra. Han kom jo til Groningen fra Uruguay og var veldig, veldig ung. Så vi hadde etter hvert et veldig godt samspill og samarbeid på spissplassen i Groningen. Så det var veldig, veldig spennende å spille med han, og det var en kjempe utfordring i begynnelsen. Men etter hvert så vi jo hva type spiller dette var, så det har han jo vist i etterkant også. Han trekk vel deg frem som en viktig person, jo ikke det, i en bok? Eller ja, jeg ble i hvert fall nevnt i boka, jeg husker ikke hva han skrev, men jeg ble nevnt i boka. Så jeg har nevnt han i min bok også. Det er gøy. Men du hadde ikke gjort det hvis ikke? Nei. Hvordan er nederlandsken hans? Han klarer seg, men ikke noe sånn veldig bra. Så. Men han kan gjøre seg forstått på litt dårlig nederlandsk. Ja. Og så i forhold til når du kom til Fulham, så du signerte for Fulham samme dag som Hangeland debuterte mot Bolton. Hvor viktig var kontakten med han for overgangen til England? Litt, kanskje. Han kom som sagt et par uker før meg. Jeg husker ikke at jeg signerte den samme dagen som han debuterte, men jeg vet i hvert fall at det var rett før overgangsvinduet stengde. Og vi hadde litt dialog i forkant før vi signerte, men det var mest Roy som var avgjørende for at jeg gikk til Fulham. Da svarte du på de to neste dag, flott. Ja, det er bra. Jeg tror det er bra, Paul, for jeg merker du er ferdig med å gjøre dette litt til Fulham-podden. Ja, men dere har klipp og lime, så dere vil. Ok, ok. Ja. Og så må jeg bare spørre, Jimmy Bullard fremstår som tidens løgnas. Var han en klovn i garderoben også, eller var han en seriøs type? Han var en klovn. Ja. Skikkelig klovn. Ja. Men jeg må bare spørre, største klovnen, Jimmy Bullard eller Thomas Pereira? Litt begge to egentlig, men de er litt forskjellige. Thomas er mer finslig i sitt klovneri, mens Bullard var litt mer, litt mer ekstreme. Ok, ja, men det er greit. Og så står du oppført med 9 mål i Premier League. Er det et mål her du husker ekstra godt? Husker du det første, selvfølgelig. Jeg husker jo alle, tror jeg. Men det første stikker jo frem i og med at det var et mål som betydde mye for meg personlig, og som også betydde mye for klubben, i og med at det var den første bortekampen vi vant på 18 måneder eller noe sånt, tror jeg. Så det var en sånn breaking point i den sesongen for oss, egentlig. Og så har jeg også skrevet hva, vet du hvor mange av de 9 målene du skåret med venstrefoten? Norske peiling. Ok, 0 er svaret, for å si det. Og så lurer jeg på, for du var med, og du, altså, dere vant med Fulham, så vant dere mot ManU 2 ganger på 9 måneder. Hvordan var det på en måte å spille og slå United, så du hadde vært i den klubben?
Ja, men det var når du spiller for en klubb på et lag, så vil du vinne de kampene du spiller, og uavhengig av hvem du møter, så er du profesjonell og spiller og gjør det du kan for å vinne. Så det var kult å slå, for det, normalt sett så skal jo ikke det skje, men det var kult. Mm. Og så etter du kommer, så er altså dere går fra å, altså The Great Escape, dere går fra å på hengende håret, da dere overlever PL, og så ikke lenge etterpå så står dere i finalen mot Atletico Madrid. Mot Atletico Madrid. Hvor høyt henger den på en måte? Henger veldig høyt. Egentlig hele perioden i Fulham henger høyt. Jeg har jo fått vært med på den beste tiden i historien til Fulham, de 2,5 år jeg var der. Det var ikke så veldig bra før, og det har ikke vært noe kjempesuksess etterpå heller. Så jeg har vært ekstremt heldig som har fått lov å oppleve alle de tingene der, og spille en Europacup-finale for en liten gutt som har vokst opp med fotballen på Egernes, er stort. Mm. Og så kommer du tilbake til Viking senere, og så legger jeg merke til første kampen din mot Sandefjord. Så går du og nipper vannflasker til Bygge Pettersen. Det husker jeg veldig godt, for jeg husker gliset på han når han snudde seg og så at du drakk av flasker hans. Merker du det selv, eller kom tilbake at du fikk litt sånn ekstra respekt for det du kom fra en utenlandskarriere? Nei, egentlig ikke. For meg var det helt vanligt. Så nei, jeg gjorde ikke det, altså. Jeg tror ikke heller det. Ikke sånn stjernenykker da, når du tar av flasker hans? Var det uheld, eller var det? Nei, det var jo ikke covid-tid, altså. Det var jo, vi visste jo ikke bedre, men tok det som var tilgjengelig. Det får være greit, ja. Og så har jeg også da, bare sånn bonusspørsmål. For jeg samler jo litt på drakter, og så har jeg venner som samler på drakter. Så her har du da en kampbrukte drakt signert fra, er det 2011? Nei, 2010. Vil du gjette hva det går for på svartebørsen, alt jeg bare sier? Ja, denne drakten til lytterne, for den legger vi ut på sosiale medier, kan du se bilder av Paul sin kamp, brukte 2010, Erik Nevland full M-drakt. Mm. Hva koster de nye 40-50 pund? Så gjerne 25-30. Ja. Fasiten er da 2,500. Seriøst? Ja. Selvfølgelig kan jeg ha blitt godt lurt, men da har jeg noen drakter hjemme jeg skal selge, ja, fint. Ja, får de vekk. Og så er det jo da, i forhold til det med drakter, samler du selv på drakter som du har byttet med spillere, eller har kona krympet de i vask og gitt de til Fretex? Jeg samler selv, ja. Jeg har vært flinke å bytte og ramt de inn, så jeg har hele kjelleren hengende med drakter, og så har jeg to svære sekker nede i kjelleren med diverse memories. Ja. Mm. Og er det en drakt der som betyr ekstra mye for deg? Nei, det er mange, men jeg har selvfølgelig det innrammet, både Fulham og Atletico Madrid-drakten i rammet med medaljen min, som henger veldig høyt, og så har jeg debutdrakten min fra 97 med Viking. Den har jeg ikke ramt inn, men den har jeg, og så, ja, så jeg har masse snadder. Ja. Stil. Hvis du har noe som bare betyr sånn passe mye, som kanskje ligger i en sekk, så ser du at vi prøver å dekorere Vikingpodden studio her litt. Så, ja, ja, men det skal ikke se vekk fra det. Ja. Gøy. Litt høflig hint. Ja. Jeg er også veldig glad i drakter, så det er kjekt. Hva er det siste, Paul? Du, da skal jeg gi meg. Ja, det var jo ikke fem, og det var ikke så veldig rast, men det var gøy. Så får vi se hvor mange som kommer etter klippen. Jeg var jo litt overrasket at det kun var 150 medlemmer i supporterklubben du følger. Ja, det er litt svagt. Det har vært over 300 totalt, men det er ikke så mange som betaler hvert år, vet du. Nei. Så vi kan ikke skrøyde på oss det. Når de rykker ned, så forsvinner halvparten. Ja, minst. Skal vi gå videre på det som heter sportssjef i Viking, som jo egentlig er grunnen til at vi gjør dette nå, for det er jo litt aktuelt i august 2021, at du har hatt 2-3 uker i din nye jobb. Vår tredje faste medlem, Torjer Melis, som han heter på Instagram, han spør: hvordan ser en vanlig dag ut på kontoret på SR-Bank for deg, Erik? Det vet jeg ikke nå, for det har ikke vært det. Så nei, det er lange dager på kontoret, men jeg er vel på jobb sånn i 7:30-8:00, og så alt etter hvor mye møtevirksomhet og hvor mye trenerne maser på meg, så
så går jo timene, så det varierer litt, men det har blitt lange dager, og det er jo ikke sånn at det er naturlig når vi er i den perioden vi er i. Så. Mm. Hva er det trenerne maser om da, i den grad de maser? Jeg skal ha nye spillere hele veien. Så. Ah, okay. Nei, det er bare tullet. Nei, det er diskusjoner om troppssammensetning, om spillere, om hva som skjer. Så det er en sånn kontinuerlig dialog egentlig, det er det nødt til å være. Mm. Det høres bra ut. Fikk du en varm velkomst når du hadde din første dag? Jeg hørte noen rykter om noe nesten krangel på kontoret her med Børge, salgsjef. Jeg fikk en kjempefin velkomst. Jeg ble tildelt eget kontor, og de hadde frostet glass og hengt opp bilder. Og jeg hadde tatt med noen drakter, så jeg hengde opp på kontoret der. Og så kom Børge tilbake fra ferie mot den kampen vi spilte mot Molde, tror jeg. Eller kampen før Kristiansund. Og så ble han jo rasende, for da hadde jeg jo tatt hans kontor. Men jeg klarte ikke å dra han for langt, jeg er alt for greie. Ja, men du visste om at det var hans kontor? Ja, jeg visste det. Og du sitter ikke der enda? Nei, jeg er hevnet ut. Okay. Så, nå har jeg ingen fast plass. Så da sitter du og ser på trening og jobber litt på siden? Ja. Ja, deilig. Nevnte Torje Melis, han lurer også på hva er din beste og verste egenskap som sportsjef? Det gjenstår jo å se, men det er et godt spørsmål. Jeg tror jo at den styrken jeg har er at jeg kan være ganske balansert. Jeg vet jo at fotballen er en bransje der det veldig sjeldent er beineveien. Det går opp og ned, og mest ned faktisk, selv om høydepunktene er mye bedre. Så jeg tror den største styrken jeg har er at jeg klarer å holde det på et balansert nivå, og ikke bli med på de ekstreme oppturene, og ikke på de dype dalene. Så det tror jeg kan være en styrke. Mm. Kan det være vanskelig når du har sånne personer som for eksempel Kjartan Salvesen og Børge Moe Nilsen som tar litt av, kanskje? Må du holde litt i ørene, eller hvordan er det? Ja, det kan godt være, men ikke bare. Det er jo veldig bra at det er et stort engasjement rundt Viking, og det har jeg også, men du må prøve å se balansen i det, og du må tenke langsiktig samtidig som det er de kortsiktige resultatene du lever av. Så det er en ekstremt vanskelig balansegang, og det er veldig sjelden noen som er helt 110% fornøyd med det som foregår, og det handler jo om mangel om kunnskap og mangel om hva som egentlig gjelder. Men vi vil alle det samme. Alle vil at Viking skal vinne flest mulig fotballkamper, og alle har en drøm om at Viking en dag skal løfte seriemesterskapet etter 30 år. Sant? Det er jo det vi jobber for, og det er jo det vi drømmer om. Men vi vet jo at det er ekstremt vanskelig, for det er 10-12 lag til som har lyst til akkurat det samme. Ja. Og bare ditt forhold til Viking, sant? Du er jo oppvokst vikinggutt, vikingspiller, vikingfan. Kan det være en fordel eller ulempe, eller begge deler? Hvordan ser du på det? Det kan være begge deler, tror jeg. Jeg tror det kan være en fordel at jeg kjenner klubben godt, jeg kjenner historien, jeg kjenner mange folk også. Bakdelen kan jo være at følelsene kan ta over ham. Og det håper jeg jo at, som jeg nevnte, at en av mine styrker er å holde det på et balansert nivå, så håper jeg at jeg skal klare å holde de under kontroll. Men jeg skal leve med når vi vinner, og jeg var glad når vi skårte 3-2 mot Molde. Det skal jeg innrømme. Det er bra. Jeg har tidligere hørt at du har beskrevet deg selv litt som kanskje litt i overkant genert. Jeg vet ikke om du brukte det selv, eller om det var de i Heia Fotball som brukte det om deg, men hvordan er det å ha med seg inn i rollen som sportsjef i verdens beste klubb? Er det sånn at du må ta mer plass enn som er komfortabelt, eller er det noe du har liksom plukket av deg, eller kan du si noe om det? Jeg er nok genert når det kommer til det å, ja, small talk er jeg dårlig på. Og når jeg treffer nye folk, så tar det litt tid. Men når jeg kjenner folk, så er jeg ikke genert. Så jeg er sånn midt imellom, tror jeg.
Ja, jeg tror ikke det er noe... Jeg tror det skal gå veldig fint, for jeg kan jo snakke med folk, så det er ikke noe problem. Mm. Du kjenner ikke oss, da, og du virker ikke så veldig genert når du tropper opp her, så ja. Nei, dette er en litt annen setting også, da. Så, men jeg klarer meg fint, jeg er ikke så genert. Mm. Da tar den der vanskelige praten hvis når... Når Bjartlund Dårsheim tråkker over streken, det er du komfortabel med som... Ja, det er jeg komfortabel med. Og det har vi gjort når vi spilte sammen også, så det kommer til å gå helt fint. Så ja. Det skal være takhøyde, og du skal kunne være uenige i ting. Men så gjelder det jo å finne de løsningene som er best for Viking, og det er jo det handler om, og det er der jeg tror gjerne at kan være min fordel, at jeg vil det som er best for Viking, og ikke nødvendigvis for min egen karriere. Jeg har ikke ambisjoner om å bli sportsjef i United, for eksempel. Nei. Men ting kan jo snu. Ting kan snu, ja. Du vet aldri. Nei. Har du noen forbilder som du vil hente inspirasjon fra når du nå setter deg i sportsjefstolen? Som sportsjef? Mm. Nei, ikke noen forbilder, men jeg tror at det er viktig å... bruke mye av det som jeg har lært opp igjennom fra de forskjellige type trenerne jeg har hatt, fra de forskjellige type sportsdirektørene som jeg har jobbet under som spiller. Det tror jeg er viktig å ta med meg. Og så må jeg prøve å finne min egen måte. Men i Viking i dag så føler jeg at vi har en såpass sterk organisasjon, en såpass bra gjeng som alle ønsker å dra i den samme retningen, at jeg er ganske komfortabel med det. Jeg tror jeg må finne min egen vei og ikke prøve å etterligne noe. Jeg må være den som jeg er. Hvis det ikke, så funker det ikke, tror jeg. Vi har fått en del lytterspørsmål, og ikke bare fra vårt tredje medlem, Tarjar Melis, eller ja. Blant annet en sette Emilio Sanuesa, han lurer på om Viking kommer til å bli en av de 30 beste klubbene i Europa, og så skriver han videre, ja, neppe. Men kan Viking bli en av Europas 30 smarteste drevne klubber? Han mener at det er et hårete mål som bør være realistisk. Det kan godt være. Jeg mener at... først og fremst må vi ha en realisme i det vi holder på med. Vi må se hvor er vi henne. Vi må ha beina godt plantet på jorda. Det er punkt 1. Vi er i Norge. Vi er per nå øvre halvdel av tabellen i norsk eliteserie. Og hvis du snakker om de 30 beste klubbene i Europa, altså det, du kan jo bare ta 20 i Premier League. Sant? Så, vi kan bli veldig mye bedre på veldig mye og smartere, og vi må være best på de gratis tingene. For økonomisk så har vi ikke sjanse å konkurrere, og per i dag så har vi ikke sjanse å konkurrere med mange av de norske klubbene en gang økonomisk. Så vi må være smartere på det som er gratis, og vi er helt avhengig av at Mats... og de i akademiet gjør en ekstremt god jobb for å få fram fotballspillere fra ungdomsavdelingen til A-laget. Kan du bare spørre om det er noe du har inntrykk av nå, at Viking allerede er blant de beste i Norge på, sånn helt i toppen? I forhold til akademi? Eller som klubborganisasjon? Ja, vi har vel et av de beste akademiene i Norge. Det viser både den akademiklassifiseringen som er målbart, og det viser jo også at det kommer spillere fra akademier som slår igjennom i Viking, og som presterer høyt, som blir solgt til utlandet. Så definitivt der er vi høyt oppe. Ja. Oppfølging, hvor er det mer lengst igjen? Ja, det er nok mest på økonomi, tror jeg. Det å få økonomiske muskler til å kunne konkurrere med de beste klubbene, i hvert fall nasjonalt. Og så vil jo det igjen da føre til at du får bedre økonomi og kan være med og konkurrere i Europa. Det er jo, jeg har vært med og spilt Europacup, og det er jo ingenting som er kulere. Så det er jo det vi drømmer om. Men per nå så krever det en litt bedre økonomi.
Kan det hjelpe med den nyoppstartet? Er det Conference League det heter nær for Europa League? Kan det være med å bidra for økonomien til for eksempel klubber som Viking? Ja, det kan det hvis du kvalifiserer deg for det. Nå vet ikke jeg hva økonomi det ligger i det per dags dato, men det handler jo om det. Det handler jo om at okay, jo flere ganger vi klarer å fylle Stavanger stadion, nei, Stavanger stadion, Viking stadion, Etterbank Arena, eller kall det hva du vil, jo flere ganger vi klarer å fylle det, at folk kommer og ser Viking, jo mer penger kommer inn i kassen, jo mer genererer jo det til det som er det aller, aller viktigste i Viking, det er jo det sportslige produktet som er ut på banen. Og det vil jo da igjen føre til at du kvalifiserer deg for Europa, som gjør at du får penger. Sånn. Så alt dette her er jo et sånt sammensurium av, som henger sammen, og så er det jo ikke hverken det ene eller det andre, for Viking må jo prestere for at folk skal komme, og folk må komme for at Viking skal bli bedre. Så det er en veldig... Veldig sammensurium. Litt god sirkel og ond sirkel. Ja. I forhold til etter nedrykket, så måtte jo Viking bygge seg litt opp igjen. Klubben har etterkant fått mye ros for åpenhet og folkelighet, og så forhåpentligvis fortsetter jo klubben sin framgang og får sportslig og økonomisk vekst, men hvordan kan dere sikre at klubben ikke får liksom, voksesmerter og miste noen av disse tingene? Godt spørsmål. Jeg tror vi må ta tæring etter næring. Vi må drive fornuftig. Vi må ikke bruke penger vi ikke har. Og derfor er det jo litt sånn at en Adrian Pereira går til Rosenborg. Det er fordi at vi ikke har råd, rett og slett. Og det er jo forferdelig irriterende, for du har jo så lyst. Men vi må ta noen tøffe avgjørelser og være fornuftige oppi det hele. Var dere klar over at det var mulig å hente han tilbake igjen, hvis det hadde vært rå? Ja, men vi var klar over at det var alt for dyrt. Det er jo sånn, altså, Viking er jo ikke der nå, det har jo kjøpte jo en ny venstrebekk også før sesongen, så den, jeg tenker vi skal ikke snakke så mye om Adrian Pereira i dag. Jeg vet at det er en del som har mye og sterke følelser rundt det. Kanskje vi skal ta det etter Rosenborg-kampen på søndag. Vi supporter er jo veldig kravstore til spillerne, de som jo faktisk er ute på banen der og bruker kroppene sine og er bare en skrekktakling fra å få en ødelagt karriere. Er det sånn at vi supporter bør være flinkere til å være kravstore til administrasjon og ledelse i klubben? Vi så jo blant annet i 2017, da var det mye rot, og er det sånn at ofte så blir skylden kastet over på de som er ute på banen, spillere og trenere, og de får gjerne fyken, og det koster jo penger og sånn, og så, ja, nå roter jeg meg. Nei, men jeg synes du, Tom, skjønner hva du prøver. Jeg datt litt av det, jeg ja. Går helt av. Skal vi heller kritisere deg og de rundt deg når ting går ræva? Ja, det er jo... Jeg tror du kan kritisere hvem dere vil, egentlig. For jeg er jo av den oppfatningen at hvis du jobber i en fotballklubb, og hvis du spiller i en fotballklubb, så prøver du å gjøre så godt du kan ut fra de forutsetningene du har. Og så handler det jo selvfølgelig om at du må prestere. Og det blir du jo målt på. Og det er fair enough. Men hvis du... ødelegge det mandatet du har med den rollen du har i Viking, så har du alle grunn til å gi beskjed. Sammen med en spiller som ikke gir alt, eller lader som man ikke bryr seg, eller hva som helst, så har du lov å gi beskjed. Det skulle bare mangle. Det handler jo om følelser, alt dette her, og sånn er det jo. Du nevnte jo tidligere, Erik, at Viking må være best på de gratis tingene, og de virker jo i dag, eller klubben virker i dag som de er en klubb som er rigorøs i kartlegging av spillere, bakgrunnssjekk og tar ingen sånne snarveier der. Men hvordan kan vi sikre at det også skjer i fortsettelsen, selv om det skulle komme sportslig motgang og krise, for vi har jo selv opplevd litt av hvert med nedrykk i Viking, og at man kanskje får litt panikk, og det nevnte jo du også, kanskje at du kan være litt sånn stødig og stabil i det, og så ser vi jo andre klubber i Elitserien nå som sliter og kanskje gjør litt merkelige valg.
Ja, det er klart, havner du i en sportslig krise, så er det klart, da er det lett å hive ut med pengene for at du skal holde deg i divisjonen. Det er helt menneskelikt, tror jeg. Nøkkelen vil jo være å være i forkant av det, at du sportslig dårlige resultater vil du alltid kunne få. Men hvis du er i forkant og tenker lenger frem, så vil du unngå det med å gjøre smarte vurderinger, med å gjøre skikkelig grunnsjekker på de spillere du henter, og så videre og så videre. Så jeg tror jo at det rigger deg bedre til å unngå de situasjonene, og det er jo der vi må komme. Vi må ikke komme i den situasjonen. Men kommer du først i den situasjonen, så er det klart det er jo vanskelig å ikke ta noen raske avgjørelser som du tror blir bedre, men det er veldig sjeldent det blir det. Mm. Men da, som du er inne på, da, så har du kanskje kontroll på de spillerne, sant? Du har disse skyggelagene som det blir pratet om, du vet hvem du kanskje kan hente inn, og ja, får ikke panikk og hente 10-15 mann, jeg vet ikke. Så ja, hvis jeg skjønner det riktig. Ja, nei, der vil vi jo ikke komme, og målet er jo at vi skal ligge litt i forkant, altså. Jeg vet ikke hvem jeg skal nevne, men om Joe Bell for eksempel, som du vet har 1,5 år gjennom kontrakten, da må jo vi allerede nå begynne å tenke hva skjer om han på et eller annet tidspunkt går. Har vi noen som kan komme inn og erstatte han i sommer? Har vi noen som kan komme og erstatte han i vinter? Eller har vi noen som skal komme og erstatte han neste sommer? Gitt at vi får de pengene foran som vi skal ha. Og kanskje er det ingen som kanskje det er ikke økonomi til å hente en erstatter en gang. Så det er jo sånne ting som vi må planlegge lenger frem i tid for de ulike scenariene. Apropos Joe Bell, er han vikingspiller når vi skriver 3. september? Han er per nå vikingspiller, og så får vi se. Det er alle i Viking er jo potensielt til salgs, og vi er jo ikke rikere enn at får vi noen gode bud på våre spillere, så må vi selge. Det er budsjettert med spillersalg, så det kan jeg ikke garantere, men jeg håper jo det, for jeg synes jo det er en fantastisk god fotballspiller, og det er jo jeg som er sportsjef vil jo ha gode fotballspillere på banen, så det håper jeg jo. Så du kan ikke si noe om det er noe konkret inne på han, eller om det er bare sånn skriveri og... Kan dessverre ikke si noen ting om noen ting som helst, for da sliter jeg. Ja. Folk har jo fått snakke seg i podden før, så vi skal se. Du kan ikke si det, så kan vi bare ta det ut. Ja, ja, sånn. Mm. Ja. Vi kan uansett tolke akkurat som vi vil. Ja. Off the record. Yes. Vi har allerede vært litt inne på dette med akademi og utvikling, kommet inn på det, men vi hadde også et par spørsmål som vi har forberedt, og ja. Mm. Vi har en Jon Karsten Jensen som har skrevet til oss på Twitter. Han spør om det er noen storskårer på gang i de yngre avdelingene. Han skriver at Viking har vært gode til å utvikle forsvarere og midtbanespillere, men har vel ikke akkurat hatt en egen utviklet spiss siden Nevi selv, som har slått gjennom. Altså, parentes, han skrev da at Vetan er vel delvis egenutviklet. Er det noe spesielt fokus på også å få fram en goalgetter, som vel også er den beste salgsvaren? Ja, dette diskuterte vi faktisk her om dagen. Jeg husker ikke hvem jeg diskuterte det med, men det er klart, der er i dagens fotball så er det ganske mange like spillertyper som kommer fram. Og vi ser veldig få typiske rollespillere da, som en stor og sterke spiss, eller hva det nå enn måtte være, men jeg er ikke tett nok på det enda til å si om det kommer noe, men jeg vet at det er ekstremt mye spennende som kommer i akademiet i de kommende årene, hvis de utvikler seg selvfølgelig, det er jo alltid en forutsetning, men om det er en sånn spesifikk spiss, det vet jeg faktisk ikke, men jeg ser jo at det er mange av disse unge guttene som skårer en del mål og leverer bra på ungdomsnivå. Men om de klarer å ta steget til å bli elitseriespisser, er jo litt opp til de selv. Mm. Det er jo spennende å se. Jeg husker Hangeland, han deltok på det Kokonomics, den festivalen i Stavanger, og
da sa han jo det når det var liksom litt sånn nedgangstider rundt Viking, at folk kan fint betale og gå på kamp og se lokale spillere tape, men ikke komme og betale for å gå på en kamp med masse folk fra andre byer og andre land som taper da. Mm. Så det er nok viktig med, ja. Ja, definitivt. Ja, ja, og fortsette litt i den tralten der, for ja, har noen spørsmål om bruk av data, for vi vet jo at det er veldig vanlig, sånn at man måler spesielt A-laget på alt mulig, og når man er litt yngre, og så er man inne og sjekker stats og sånn på scouting, kanskje veldig viktig, spesielt i pandemien. Men i akademiet og på rekruttering, er det sånn da, Erik, at dere bruker mye data? Har dere data på de yngre? Ja, det blir jo brukt en del data. De følger utviklingen til spillerne i forhold til hvordan de vokser og hvordan prestasjonene er og så videre. Og så er det jo mer og mer sånn GPS-styring på de, og de får jo all slags, altså de filmer jo alle kamper, og altså det begynner å komme et ganske bra grunnlag å vurdere disse spillerne på. Og det er et godt verktøy i den totale pakken. Vet du spesifikt om dere bruker sånn datadrevne tester før man signerer spillere til akademiet? Nei, det vet jeg ikke. Nei. Det får vi spare for. Vi ta Mats Ullering tilbake. Det får du ta Mats på, ja. Ja, ja, i forhold til litt sånn spillerlogistikk, hvor stort minus opplever du at det er for Viking å tilby kunstgras i jakten på eventuelle utenlandske forsterkninger? Nei, jeg tror ikke det har så veldig mye å si. Det er klart, for noen så er det nok kanskje en tanke og et minus at Viking spiller på kunstgras, men jeg har nok ikke opplevd at det er noen som har sagt at jeg gidder ikke å komme til Viking fordi de spiller på kunstgras, men det er nok mer eldre spillere i tilfelle som begynner å få litt skavanker og tenker at det å bytte underlag hele veien er utfordrende. Du tenker på Birker Bjarnason? For eksempel. Ja. Jeg har enda ikke hørt at det er noen som sier at jeg kommer ikke til Viking på grunn av kunstgras, men det kan nok være spille en faktor for noen. Vi har fått et spørsmål fra Glenn T. Folkvord. Han heter @Glennvald på Twitter. Han spør, er det naturlig å tenke at det blir sett mye til Nederland for nye spillere nå, og hvordan vil du beskrive kontaktnettverket ditt i Nederland? Vi vil jo sannsynligvis se mot Nederland, men i tillegg til alle andre plasser, holdt jeg på å si. Det blir ikke noe sånn at jeg spesifikt går den veien fordi at jeg har spilt der selv, men at jeg har et bra kontaktnett der, det har jeg. Men det handler uansett, det handler jo egentlig om hva spillere som kan passe best i Viking, og i forhold til den profilen som er til enhver tid søker. Så ønsker vi jo først og fremst at de skal være lokale, og så nasjonale, og hvis ikke vi finner sammen den typen der, så må vi kikke ut utlandet. Da er Nederland et av de landene som kan være interessant. Det er ganske mye gode fotballspillere som springer rundt der. Mm. Føler du at det har, eller tror du det har noen effekt at det er Erik Nevland som kommer og spør, eller ville det vært samme om det var en annen? Det er helt umulig for meg å si, kanskje litt. Jeg håper at det hjelper. Ja. Ja. Kanskje dere skal ha Patinama i studio en gang? Og spør om det hjelper. Mm. Jeg har forstått at han holder på å lære litt norsk, faktisk. Så kanskje vi kan ta en norsk podd med han. Så. Målet for å være en norsk podd med han før seriestart neste år. Ja, ja, det høres bra ut. Du sa noe om det selv, da, men vi har jo registrert at 5 av de 6 spillerne som kom inn etter Åsem Jensen tok over, er utenlandske. Unntaket er jo Zlatko Tripic som kom tilbake. Så Viking har jo fortsatt en sterk lokal profil med mange spillere fra Vikingland og noen fra Norge. Det er jo fortsatt over den målsetningen, hvis jeg ikke tar helt feil. Ja, jeg vil tro meg innenfor det, ja. Hva er strategien der, og hvor stor rolle spiller du i dette? Kan du bestemme at nå skal Viking ha 20% lokale og 80% samme kor fra, eller?
Ja, jeg er jo ikke noe tilhenger av at jeg skal bestemme, men jeg kan godt si at nå har vi nok utlendinger om vi kikker nasjonalt eller lokalt. Det kan jeg gjøre. Men der er vi jo egentlig på linje alle sammen i forhold til hvordan vi skal gjøre, og de strategiene ligger jo i klubben, og det er jo de styringsverktøyene vi har som ansatte. Så at vi først og fremst kikker lokalt, det er jo altså, eget akademi, og lokalt og nasjonalt er ingenting å tenke på. Og så har vi vært i en ekstremt utfordrende situasjon i forhold til covid og dette her, der det har ikke vært lokal fotball, altså, akademiet har ikke fått spille, altså de over 20 har ikke fått spille, sant? Så det har vært veldig mye utfordrende tider de siste halvannet to årene. Så det er nok litt av årsaken til at det nå er en del utlendinger som har sittet på, og så har det også med pris å gjøre det vanskelig å hente fra norske klubber, for prisen går opp med en gang. Så det er en sånn sammensatt greie. Til syvende og sist så handler det om å ha best mulig lag, at Bjarte og Morten har best mulig forutsetninger til å få Viking så høyt på tabellen som mulig. Ja, og kan jeg da bare, jeg må bare spørre, det er kanskje litt smalt, jeg får bare beklage det, men jeg spiller jo en del Football Manager på PC-en min, og der er det sånn at i Eliteserien så er det en tropp på 25 spillere, og 16 av dem må være fra Norge. Er det en begrensning som er på ordentlig? Du kan ha 9 frispillere utenlendinger, ja. Ja, så da er det et tak uansett fra... Ja, du kan ikke ha mer enn 9. Mm. Det var greit å få det bekreftet. Alt med lærer om FM. Nils M. Glomsaker, etter Glomsaker på Twitter, han skriver «Viking skriker etter minst en ny keeper», og det er vel kanskje mest fansen som gjør det, så vidt jeg forstod opp Bjarte og Morten når de var her siste uke. De skrek i hvert fall ikke. Er vi lite attraktive hos gode keepere, eller er ikke dette en prioritet hos Bett og Jensen og Viking? Og så skriver han, hva med å hente Stefan Hagerup fra Ullkisa? Kanskje vanskelig å uttale deg om Hagerup, men... Mye spørsmål på en gang. Og så skal jeg være litt sånn diplomatisk når jeg svarer på det, litt kjedelige, men vi ser jo hele veien på hvordan kan Viking som lag bli bedre. Om det er å se etter en ny keeper, om det er å se etter et ny forsvarsspiller midtbanespiss, eller en som skal sitte på benken for å gjøre den bedre. Det ser vi på hele veien, det er en sånn kontinuerlig greie. Nå er vi jo på en... Der vi nærmer oss et overgangsvindu som stenger, og det er klart, det blir jo litt mer fokus og mas på det, men alle som spiller fotball i Viking er gode fotballspillere. Det er det ingen tvil om, og jeg... I forhold til de keeperne vi har, det er gode keeper. Så det er ikke bare å gå ut og hente en ny keeper, og kanskje gjør vi det, kanskje gjør vi det ikke. Vi må se. Men det samme gjelder med forsvar og midtbane og spiss. Men vi vil ha best mulig lag på banen til enhver tid. Kjenner du denne Stefan Hagerup? Han har jeg ikke sitt, nei. Men... Han står helt sikkert på en liste i våre scouting-systemer en eller annen plass. Men han står ikke klar til å signere for oss i morgen, det kan jeg bekrefte her nå. Mm. Ja, det var jo digg å få bekreftet noe live her på podden. Det er nice. Er det andre du kan bekrefte ikke står klar med? Rune Jarstein. Ja, ok. Ja, det har jo også vært spekulert i noen med forum i sosiale medier, men... Jeg leste i Aftenbladet i dag, så mener de at det er noen konkrete navn og at det er mulighet for lån, og ja, du vil sikkert ikke uttale deg om det, men som du sier, kanskje gjør vi det, kanskje gjør vi det ikke, så blir det spennende å se. Det blir spennende for meg også. Du skriker ikke sånn som... Nei, jeg gjør ikke det, og det gjør jeg ikke på grunn av respekt i forhold til de som står i mål i Viking i dag. Det, som jeg sa, det er gode keeperer som dessverre gjerne har begynt litt på minus i forhold til omgivelsene våre. Og det er, ja, altså, jeg gjør ikke det. Hvis det ikke kommer noen nye keeper, hvis det gjør, så er jeg veldig komfortabel anyway.
I forhold til overganger så har Torjer Melis skrevet på Instagram at du var jo brassesparkspesialist i din vikingtid på starten av 2000-tallet. Og han minnes enda målet mot Tromsø. Er denne egenskapen noe du ser etter når du skal hente eventuelle vikingspillere? Jeg husker det målet veldig godt. Og ja, det står øverst på lista når vi ser til spillere, om de kan ta brasse. Det gjelder det, keeper også, ikke sant? Ja, ja. Ja. Så det tror jeg, det sier seg egentlig selv. Ja. Vi vil ha 11 spillere på disse brassene i vinkelen hver helg. Ja. Nice. Da kommer det fullt hus på stadion, ja, det er helt sikkert. Det er viktigst med god underholdning. Det er bra. Hopp litt til din karriere som spiller. Og tilbake for Paul, du innleder jo med en lang bolk, men ja. Ja. Så forlate litt din sportssjef-rolle, og da har vi fått spørsmål fra Jon Karsten Jensen. Jon understreker Karsten på Twitter, og lurer på hva din største opplevelse som vikingspiller. Vanskelig å plukke den største for meg personlig. Jeg har 3. Det var første gang jeg sprang ut på Stavanger stadion med vikingdrakten på en A-lagskamp med 5-6 tusen tilskuere. Den andre var cupfinalen 2001, og den tredje var selvfølgelig Chelsea i 2002. Det er de 3 som fremdeles gir meg goosebumps når jeg tenker på det. Mm. Tror ikke du er alene om det? Nei, jeg må kanskje finne noe gamle klipp og se om det finner deg når du debuterer. Det er vel kanskje den som får minst views på Twitter, men på YouTube mener jeg, men ja. Ja, jeg vet ikke om det er på film engang, det var så lenge siden. Ja, ikke sant. Vi har fått inn et spørsmål fra Ole Henrik Pettersen. Han heter Ole Henrik understrekk 05 på Instagram. Er det et navn som er kjent for deg, Ole Henrik Pettersen? Nei. Fordi at tanten din, Elisabeth, er faktisk gift med bestefaren til Ole Henrik. Så han kaller Elisabeth for bestemor. Ja, ok. Så det visste du ikke? Nei. Så dere er jo så å si familie, og ja. litt kudos til oss i Vikingpodden, som gjør ordentlig research da. Imponerende. Ja. Men Ole Henrik, han lurer da på, hvilken matte var best? Var det gamle stadion eller nye i Jåttåvågen? Den nye i Jåttåvågen var jo strøken til enhver tid. Så da må jeg gå for den. Den på gamle Stavanger stadion, det var jo sånn jordbane. Så den var jo, når det regnet, så var det ganske tungt å spille. Men nå snakker du jo kanskje om den de hadde som var gress i Jåttåvågen. Jeg tolker det som om det var... Jeg spilte jo aldri på kunstgras på... Nei, for det var det jeg bare tenkte jeg skulle spørre om. Bare sånn, har du vært ut på der og slått noen baller på kunstgras? Og... Nei, jeg tror jeg hadde 10 minutter for Randaberg A-lag mot rekruttlaget til Viking en gang for 5-6 år siden. Det er det eneste. For meg som spiller, er det ingenting som slår gras. Jeg er ikke kunstgrasgenerasjonen, men jeg skjønner at klubbene må ha det. Ja, så det kommer ikke tilbake på Vikingstadion, gress? Ja, hvis jeg hadde fått vært, så hadde jeg gjort det, men da hadde jeg vært veldig egoistiske. Ja, du får snakke litt med han Markus Grass og se hva det er penger til. Og, ja, var det et sånt ordspill, eller? Ja, det var gøy. Oh, ja, det var ufrivillig. Så, ja. Kommer det nye kunstgrasmatter i Jåttåvågen? Er det noen planer om det? Det kommer, ja. Spørsmålet er bare hva 10. 10 har noe råd. Ja, ok, skjønner. Mm. Det kommer an på salget av diverse spillere nå. Vi har en Jørgen Våge Eike med samme navn på Instagram. Han lurer på hvem er den beste medspilleren du har hatt i løpet av karrieren din i Viking? I Viking? Brede er jo den som popper opp sånn umiddelbart. Så jeg må nesten gå for han er jo den som kom lengst, egentlig. Kan være jeg har glemt noe nå, men jeg tar på det. Vil du svare han hvis vi spurte i England også? Ja, det tror jeg. Jeg tror han ligger ganske close der. Det er jo litt sånn, da ble det en litt annen vurdering, men det har jeg jo vært så heldig å spille med noen som har vært veldig bra, men der likte jo jeg veldig godt. Damien Duff, for eksempel, jeg synes han er en klasse. Ja, han er en god spiller. I forhold til England da, hvis vi kan hoppe på det, så ble det jo en kjent sag at du betalte deler av overgangssummen din selv for å komme deg fra Grønningen til Fulham. Kan du fortelle noe om det?
Ja, jeg kan fortelle litt. En kort versjon i hvert fall. Jeg gidder ikke gå så veldig i dybden, men det var sånn at... ja, hvor skal jeg begynne? Roy ville ha meg til Fulham. Groningen ville ha 25 millioner. Fulham ville betale, hadde ikke mer enn 20. De hadde brukt opp budsjettet. Og Groningen var steile i forhold til pris. De mente at jeg var verdt 25 og skulle ha det. Og så ble det jo en del frem og tilbake og en del uenigheter rundt dette. Og så til slutt så ble jeg så frustrert, og jeg var så klar på å reise, og det var egentlig den aller siste sjansen jeg hadde å komme til Premier League, som jo selvfølgelig hadde vært en drøm. Så ble jeg så frustrert at jeg til slutt sa til han sportsjefen og direktøren i Groningen at hvis det skal være så forbannet vanskelig, så skal jeg betale mellomlegget. Og så sa de, ja, ok, greit, da har vi en deal. Og så når jeg våknet dagen etterpå, så begynte jeg å tenke over dette her, så var ikke det så jækla smart. Men det ga meg masse gode opplevelser. Ja, ja. Ja, jeg trenger ikke engang med det i etterkant. Hadde du betalt 5 millioner for å spille 2,5 år i Fulham? Ja, så hadde jeg hatt 5 millioner. Nei, jeg hadde ikke det jeg hadde. Jeg hadde ikke det jeg hadde. Ja, heldigvis kan man ta opp lån. Hadde du gjort det for å spille i Bundesliga eller La Liga, for eksempel? Nei. Nei. Hadde du gjort det for å spille i Viking? Ja, selvfølgelig. Ja. Mm. og så har du jo, man har jo sett at du har gitt ut en bok på nederlandsk om karrieren i Groningen. Og du var nede, var det før sommeren, du var nede på besøk og promoterte og besøkte. Det var meg, ja. Ja. Hva fikk deg til å hive deg inn i forfattergamet, og eksisterer han på norsk forresten? Nei, jeg har ikke skrevet noen bok. Jeg har en som jeg nå kaller en god venn, som har vært en lidenskapelig FC Groningen-supporter i alle år. Han spurte meg om jeg ville, om han kunne få lov til å skrive en bok om meg. Og jeg sa egentlig nei, for jeg følte ikke at det var noe poeng. Jeg føler ikke at det kan være noe interessant i det hele tatt. Men han var veldig, han insisterte veldig, og til slutt så ga jeg etter. Og så har han nå skrevet en bok på nederlandsk. Det handler om hele karrieren min, da. Det er en lang story. Og så piker det med Groningen, og så var jeg nede i mai og lanserte den. Det ble jo litt drit på grunn av covid dette også, men så vi fikk det ikke akkurat sånn som vi ville. Så det har vært veldig kjekt. Det har vært ekstremt mye arbeid. Han har gjort det mesteparten av arbeidet, men det har jo vært mye samtaler og mye mimring. Så det har vært en kjekke prosess. Så får vi se. Jeg jobber med en oversettelse, men jeg vet ikke om han noen gang kommer ut på norsk. Det har jeg ikke bestemt meg for. Nei. Men hvordan var det når du besøkte, når du var nede i Nederland nå i mai? Merker du, er det mye fans som kommer bort til deg? Du er jo en ganske stor stjerne. Du har vel en del av tribunen som er oppkalt etter deg også, hvis jeg ikke tar feil. Nei, det har jeg ikke. Men, ikke noen engang? Nei. Men jeg tror, hvis du skal sammenligne, men jeg tror jeg er mer kjent der enn jeg er her. Hvis det makes sense. Du fikk jo en veldig høy stjerne der. Du ble jo vel årets Groninger, nei. Ja. Og det var et band som lagt et album som de kalte opp etter deg, og i det hele tatt, det var jo, det virker som du har ganske stor stjerne fortsatt der nede da. Ja da, jeg har et veldig godt forhold til både supportere og klubb og folk i Groningen. Så det er noe jeg setter veldig stor pris på. Jeg synes det er dritkjekt å reise ned og besøke både gamle kjente og klubben og de supporterne som er der. Så det er kjekt. Og nå går folk i Nederland rundt med vikingluer. Er det ikke noe sånn også? Jeg solgte 250 vikingluer, sånn refleksluer til Groningen. Så det er en hel haug som springer rundt med refleksluer med vikinglogo på der. Det er gøy.
Ja, det er overbygging, det. Er det med tribunen som jeg nevnte, er det noe jeg har funnet på i mitt eget hoved? Ja, de hadde en avstemning en gang om hvem som skulle få oppkalt en tribune etter seg, om det var Koman, Robben eller Nevland. Ja. Oi! Så jeg røyk. Ja, sånn er det ganske fint selskap å være med i da. Ja, det var det. Men da får også i hvert fall mitt mål være at Viking sin sportslige suksess de neste årene, et biprodukt av det, blir at du blir enda mer kjent her enn det du er i Groningen. Jeg har ikke behov for å være noe kjent, men jeg ønsker at Viking skal gjøre det bra, og at Viking får gode resultater, det er det viktigste. Vi får ta en nederlandsk episode med deg der om du og Shane kan ta, så kan vi sitte med spakene. Så det kan vi jo. Vi skal gå mot slutten her. Lurer bare på litt her på tampen. Har dere et organisasjonskart i Viking? Er det sånn dere tegner opp? Ja, det er organisasjonskart, ja. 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 Da troner du øverst. Ja, er du øverst i det? På det som kommer på sport, sier jeg det. Ja, ja. Riktig. Er det noe du kan sende til Vikingpodden? Det ligger vel alltid i den årsrapporten fra hvert år, så ligger det nye vedtatte organisasjonskartet. Ja. Så det kommer vel i årsrapporten til for 2021, når den kommer. Så vi må vente noen måneder da? Ja, ok, vi skal spørre deg fint etter vi har skrudd av mikrofonen, om ikke vi kan få det likevel. Hvem er øverst av deg og Bjørne da? Er det på siden? Dere er to forskjellige. Jeg rapporterer til Erik, ja. Yes, det er bra. Du skal få signere en vikingdrakt her når vi skrur av mikrofonen, Erik. Men før vi gjør det, Lars Paul, er det noe dere brenner inne med? Paul, det må være om viking. Det kan ikke være fra om Fulham. Pass. Nei, må jo få si, jeg får jo ofte å ta denne rollen og takke for at vi har fått mange gode spørsmål. Og selvfølgelig veldig stor takk til deg som har hatt sikkert en lang dag på jobb i dag også, og avslutter den her i kveld med oss. Det synes vi er veldig, veldig stas. Mm. Veldig kjekt å være her, og jeg synes dere gjør en strålende jobb med å fremsnakke Viking og være positive. Og det, fortsett med det, så skal vi jobbe knallhardt for at dere skal få masse å juble for fremover. Det høres ut som en god deal. Absolutt. Takk for det. Yes, ja, men da avslutter vi med å si 1, 2, 3. Heia Viking! Heia Viking!